er på en måte, hvordan skal jeg si det, en plass der vi er med å hedre alle mennesker for sånn de ser ut, og huller av de formene som du har. I stedet for å gjennom tenke at de formene er feil, og at de ser litt kraftig ut, så heter man da at du ser litt kraftig ut, og en veldig sånn positiv kropps, ja, kroppspositivisme, for å bruke det ordet. Jeg startet sånn offisielt med pinup i januar og februar en gang, fordi jeg var 18 for å melde deg inn i samfunnet. Men jeg har alltid egentlig vært interessert i stilen og epoken og alt det har med å gjøre. Jeg fikk blant annet min første pinup-kjole når jeg var 14 år og skulle konfirmere meg, for jeg er ikke bunad. Og så var det liksom bare sånn at når søsteren min var med og allerede var en del av pinup, så var det bare en naturlig overgang for meg å da bli med hennes spor. Leif. Jeg føler meg ganske vel og glad, fordi bare ved på en måte den jeg føler jeg er. Jeg er i hvert fall fremmede meg jo mer, i hvert fall sånn visuelt, så folk ser det. Fordi folk kan jo ikke akkurat se hva du tenker. Så jeg føler meg veldig mye mer som meg selv da. Og føler meg litt mer vel. Og jeg får en sånn positiv selvrealisering gjennom dette her da. At jeg får vise stolt hvem jeg er.